Det satt en dag i vår ei lita jente ved skrivepulten sin og pugga tall. Hun hadde fått ei side hjemmelekse om noe rart som hette decimal. Og utafor ved vindu der sto bjerka med lysegrønne maisløre på. I veien hoppa jentene med strikken, og decimal var vriend å forstå. Men ingen bønn og ingen sure miner. Hva er vel livet uten matematikk? Hun leste høyt om sifferne bak komma, mens tankene på veien hoppa strek. Hun leste høyt om sifferne bak komma, mens tankene på veien hoppa strek.